Afrika sør for Sahara er svært rik på ressurser, også sett i relasjon til totalbefolkningen i dette området. Problemene står imidlertid i kø og har en mangfoldig og komplisert bakgrunn. Vesten kan bidra til vekst og utvikling gjennom å bedre handelsbetingelsene. Regelverket for internasjonale avtaler kan antagelig forbedres, i alle fall kan kontrollfunksjonene bli bedre. Vestens uhjelp bør være hjelp til selvhjelpsorientert og fortsatt rettet mot institusjonsbygging som kan bidra til å fremme utvikling av et mangfoldig næringsliv og effektive kollektive funksjoner på alle nivå. Den konkrete jobben må imidlertid landene gjøre selv. Jeg har laget 15 videoer som drøfter en del interne faktorer som hindrer vekst og utvikling i de fleste afrikanske land. Videoene finnes på denne kanalen under spillelisten Afrika og økonomisk vekst, interne faktorer. Blant slike interne faktorer er, i tilfeldig rekkefølge, tidsforståelse, lojalitetsforankring, beslutningsvegring, informasjonsdeling, risikoaversjon, korrupsjon, stammeproblemet, statusproblemet, mistillit mellom lagdelen i en organisasjon, mangel på effektive ledelsessystemer, for å nevne noen faktorer.